Velkommen til Fotballfamil, en podkast for deg som er glad i fotball. Mitt navn, som alltid, er Anders Ofer Gjerseth, og i Molde sitt Sander Gjerseth. Velkommen. Ja, når vi legger ut episoden, så er jeg i Tyrkia. Ja, ok. Bare gni det inn. Yes. Men det er nå greit. Men du, i dag så har vi en etterlengtet gjest. Vi har prøvd å skrape tak i han lenge. Nå klarte du endelig å få han med deg. Det er jo en helt spesiell grunn til at du ønsker å ha han med. Ja, altså det her har faktisk vært en jeg har fulgt med ganske lenge, og jeg har hatt en liten sånn personlig favoritt her, så jeg ser fram til det her. Ja, uten ytterligere mystifisering, velkommen til oss, Jørgen Isnes. Takk for det, takk for det. Du, jeg bruker jo alltid å spørre folk, Sander han er veldig på, jeg skal ikke drive og tørrprate så mye, men jeg må jo spørre hvordan er livet i godset? Nei, det er veldig bra. Nå har vi hatt nesten 2 uker ferie etter en massiv april- og mai-periode. Egentlig en ganske god start på sesongen. Og så trives jeg jo veldig godt i klubben. Da. Det er jo en klubb i Drammen. Og det er 2 merkevarer i Drammen. Det er Aass Bryggeri og det er Strømsgodset. Når du snakker om ferie, klarer du å koble helt av når du har de 2 ukene i ferien der? Jeg er blitt bedre på det nå etter at jeg fikk meg dame for et par år siden, eller nesten 2 år siden. Før det så levde jeg singellivet og egentlig tok med meg jobben stort sett på alle ferier. Men denne gangen så klarte jeg å la ting ligge litt når jeg både dro på hytta og til Kroatia. Du, dette skal parterapeuten ta oss og grave litt i etterpå. Men nå skal vi bare spørre litt sånn, Jørgen Isnes, for den kjente norske publikum her, så vet han jo at du leder godset, men kan du si litt om karrieren din frem til i dag? Hvem er Jørgen? Ja, tenker du på oppbyggingen til der jeg er i dag? Ja, Eller, litt ja. sånn, bare ta oss gjennom hovedlinjen. Ja, jeg er oppvokst i en religiøs familie som er oppvokst på Vestli, øverst i Groruddalen. Jeg er ikke religiøs selv, men jeg har foreldre som er religiøse. Har gått egentlig i en familie som er veldig lærerpreget. Veldig mange av mine brødre har tatt lærerutdanninga. Min far har tatt lærerutdanning, og min mor har førskoleutdanning. Så veldig pedagogisk anlagt familie. Så jeg trodde jeg jo da, som yngst i egentlig brødreflokken, trodde jeg skulle ta litt andre veier. Altså jeg hoppa på noe BI-greier når jeg spilte fotball i Skeid og trodde at eiendomsmegler var egentlig veien å gå. Men det ble vel bom på året 1 og fant etter hvert ut at jeg skulle teste vikar på skole. Og jobba egentlig 4-5 år som vikar før jeg hoppa på lærerutdanninga. Så jeg tok lærerutdanninga ganske sent, i en alder av ja, 24-25 år. Men da egentlig med ganske god bagasje gjennom vikarjobbinga på Vestli skole, blant annet. Så jeg tok 4 år i lærerutdanning på høyskolen i Oslo. Og når jeg var ferdig der, så begynte det egentlig å gå mot slutten av min fotballkarriere, som var bl.a. i Skeid i 7-8 år. Det var 10 år i Lørenskog. Og på slutten av karrieren i Lørenskog så hoppa jeg også inn i treneryrket. Og levde egentlig litt inn i håpet om å kunne leve av fotballen, altså hobbyen min. Og det var mye hardt arbeid egentlig i den perioden, med to jobber. Fotballjobben og lærerjobben. Og skjønte at det egentlig, nå måtte det egentlig bli et valg etter hvert. For det var kraftanstrengende, og det var ikke mye tid til andre ting i livet. Så var jeg så heldig at jeg ble ringt opp av Ståle Andersen i KFUM når Lørenskog ikke ville ha meg mer. Så da, så tilfeldig kan fotballen egentlig være. Og sa at her kan du få lov til å blomstre og lære ordentlig fotball, sa han.
Jeg hoppa på egentlig den jobben som assistenttrener under Ståle Andersen i 2015. Og det var egentlig starten på der jeg er i dag, selv om man kan ta egentlig veldig mange av de årene før som har forma meg til den personen jeg er i dag, og hvordan jeg leder f.eks. Strømsgodset. Men det er små marginer, og det er noen tilfeldigheter innimellom her som gjør at man plutselig sitter og er hovedtrener i Eliteserien. Og så glei vi inn på et bananskall inn i Obos-ligaen både i 2016 og 2018. Og heldigvis så lærte vi litt i og mellom disse årene som gjorde at KFM er blant annet der de er i dag, selv om de har gjort en fantastisk jobb også etter at jeg forlot den skuta. Så det er i hvert fall litt, ja, skal vi si at det var en kort fortelling om et litt lengre liv. Langt liv, ja. Ja. Jeg må jo stille spørsmålet, for det er klart det har jo vært et lite eventyr å følge med på KFUM Oslo. Som du sier, du tar dem på en måte opp, og dere kniver om opprykket. Og etter du forlater klubben, så klarer de også det siste steget, og nå møtes dere i Eliteserien. Hvordan var det å se de rykke opp? Og du har jo virkelig vært med å bidra til å bygge det dit. Ja, jeg er jo vel vitende om at jeg har vært med på en reise som er ganske utrolig. Helt fra jeg kom i 2015 og vite at kapteinen sklei inn på kunstgresset der på scooteren sin med hjelmen på, rett inn i firkant. Og vi ikke hadde noe sånn ekstrem garderobekultur i 2015. Å se det 9 år etterpå da, og at de er i Eliteserien, sier vitner noe om den jobben som er gjort av folk som har vært i KFM nå over lengre tid, da. Og ikke bare én enkelt person, det er flere personer som har vært viktig for at man er der man er i dag. Det er godt lederskap helt fra toppen, og si helt fra toppen og ned til bunnen, som gjør at KFM har stått i både de verdiene de har som klubb, men også for de lederne som har vært der og fått lov til å kjenne på en trygghet og få lov til å blomstre sammen med både kulturen og miljøet som er der. Så jeg tror jeg ga meg på et riktig tidspunkt. Det ser jo slik ut. Så det er jo sånn at som en hovedtrener i fotballen, så etter hvert så kan det hende at stemmen din er litt brukt opp. Så må man være litt ærlig med seg sjøl også. Johannes Mosgaard kom inn som assistenttrener helt på slutten der. Jeg fikk og var såpass heldig å få jobbe med han. Og kjente at ok, det her kan nok være riktig mann for å ta KFM et steg videre. I tillegg så fikk jeg da muligheten til å leve den drømmen jeg har hatt. Egentlig hele mitt liv. Jeg hadde jo det som både spiller og trener, da. Og når vi er inne litt på slutten av tid i KFUM, så var det jo det var jo ikke noe tvil at når en klubb sparka treneren sin, så sto du på den lista, sant? Altså, du var ettertraktet og var attraktiv, så altså, hva er det som var viktig for deg når du skulle finne ny klubb, da, og gikk til Godset? For det første så jeg hadde jo noen muligheter fra, skal vi si, kanskje fra 2019, da. Da var Odd Grenland blant annet på banen. Og så dukka det opp noen andre klubber da i årene etter. Men jeg kjente allikevel at jeg hadde mer å komme med i forhold til KFM, og kunne ta det et steg videre. Og også bevise for alle andre som egentlig prata KFM ned, at dette bare er et bitte lite eventyr som egentlig er ferdig i løpet av 1 år eller 2, så ble jeg trigga litt på å egentlig stå litt i det. Og jeg jakta jo sammen med omgivelsene og de folka jeg jobba med, det opprykket Johs og gjengen klarte året etter at jeg dro. Og det er 100% at jeg syns at det var dritmorsomt. Det var KFM sin største tilhenger i fjor. Jeg er kanskje ikke det i år, da, men i fjor var jeg det. Så nei, jeg følte timinga var riktig. Jeg følte at det var riktige personer rundt meg som på en måte skulle ta KFM videre også. Jeg følte at jeg hadde den tryggheten og den bagasjen man kanskje trenger for å også være i Eliteserien, for det er et annet sted, og i hvert fall KFM versus Strømsgodset.
Det er et annet trykk og litt andre omgivelser i Strømsgodset som klubb på flere måter. Og da tror jeg det er viktig å ha den bagasjen jeg hadde fra før av. Både i form av måten jeg jobba på i Lørenskog, men også i KFUM, og over flere år også. Og ikke nødvendigvis bare ett eller to lykkeår, hvis man skal kalle det det. Ja, og altså, det er jo ikke noe tvil om at Godset og Koffa er to nokså forskjellige klubber, i hvert fall for de ti, Koffa kontra Godset nå, i ressurser og status osv. Så hvordan var liksom den overgangen å gå fra KFM til Godset? Det slo meg på pressekonferansen, for det var ikke noen pressekonferanse oppe på Ekeberg, det kan jeg si, når jeg tok over der. Så der var det mer presse, og det var både NRK og TV 2, egentlig litt sånn surrealistisk. Men jeg visste jo at det ville skje. I tillegg så møter du supportere med en gang, veldig tett på. Et helt annet trykk i og rundt gangene på Marienlyst. Men også i byen rundt. Ditt ansikt ble kjent igjen litt mer, litt oftere. Folk ville prate mer med deg og ville ha egentlig mine meninger, men de ville også vise sine meninger, kanskje i litt større grad, i hverdagen. Og så er det litt mer å håndtere. Det er klart, jeg skal være forsiktig med å si det nå, fordi KFM har bygd seg enda større enn dere egentlig var. Men det er klart, vi fikk jo jobbe litt i ro og mage egentlig i Obos-ligaen. Nå har jo hele verdenspressen fått nyss i KFM, da, noe som er fantastisk i seg sjøl. Så de har nok lagt merke til at det er et litt annet sted å være, Eliteserien. Og i og med at det er den klubben de er, da. Men åpenbart at trykket, presset, kanskje også innimellom stresset. For det er jo en stressende jobbsituasjon, det er bare å innrømme. Men jeg visste jo egentlig at det ville komme, da. Og jeg tror at hvis man inntar en sånn jobb og ikke er klar over at det kommer perioder med stress, press og nedturer, så tror jeg man kan få trøbbel etter hvert. Det slår meg jo, Jørgen, når jeg sitter og hører deg, for det er alltid spennende å sitte og høre på ulike gjester snakke ut ifra sine roller, da. Du slår meg jo som en veldig, hva skal vi kalle det, strukturert og tydelig type. Det høres ut, når du sitter og forteller, da, så slår det meg på en måte litt sånn at det er lite som ikke er gjennomtenkt. Er det noe du kjenner deg igjen i? Ja, det er det nok. Jeg er også opptatt av trygghet, som veldig mange andre er, da. Og det er nok veien min litt også som fotballspiller og fotballtrener. Også kanskje utdanning etter hvert. Jeg refererte jo til eiendomsmegler og hoppa over på lærerstudiene, og så var det kanskje tryggere omgivelser på de lærerstudiene. Og også med tanke på at jeg jobba 4 år som vikar. Som fotballspiller så kunne jeg sikkert valgt noen andre veier, men jeg trivdes så utrolig godt i Skeid. Jeg var der lenge, var alltid tolvtemann. Var alltid kaptein i Lørenskog i et jag om å opprykke til Obos-ligaen. Som trener valgte å stå ganske lenge i Lørenskog også, som både assistenttrener, spillende trener, spillende hovedtrener og spillende assistenttrener. Og så nå da i KFUM, da, i 7-8 år, men kunne gått tidligere. Så den tryggheten, det er jo en måte å jobbe på. Føle seg trygg nok for å ta de neste nivåene, da. Og så vil sikkert noen si at det er feigt. I mitt hode så er det min måte å jobbe meg opp og frem på. Og så er jeg ikke så veldig opptatt av verken kroner eller hva klubben heter, men jeg er opptatt av de store, store opplevelsene man kan få gjennom livet med andre folk. Og det har jeg fått både i Skeid, Lørenskog, KFM og Strømsgodset nå. Det er jo kanskje litt uvanlig, vet du, for i dag så skal jo alle opp og fram raskest mulig. For meg høres det ut som du er en tålmodig type òg. Jeg husker jo når du sto på lista til mange, så var det jo nevnt i avisa at du også var i samtaler med Molde om å bli assistent der. Stemmer det?
Det var vel ikke, det var vel noen få samtaler, så jeg var aldri oppe i Molde for å prate om det. Jeg var mer interessert i hvorfor Molde ville eventuelt ha meg inn i Molde. Jeg skal ikke gå konkret inn på akkurat den telefonsamtalen, men ja, det var en telefon der, ja. Men var det på en måte, du trenger ikke å gå så dypt inn i det, altså, men var det mer på en måte, fristet det mindre å være en del av et team enn å stå i front? Er du mer en sånn type ledertype? Nei, jeg tror jeg kunne kledd det veldig godt å være også en god assistent og jobbe i et team hvor jeg har en stor betydning og ikke nødvendigvis kjeglefløtter. Jeg tror ingen av mine assistenter og de jeg jobber med, kall det medtrenere, føler seg heller som noen kjegleflyttere. Jeg bruker teamet mitt veldig godt, og det er jeg opptatt av. Hva som står eventuelt rett etter navnet mitt eller foran navnet mitt, er jeg ikke så opptatt av. Men det er klart, man har jo noen egenskaper, og jeg føler det sjøl også, som kler kanskje å være leder og hovedtrener. Og så er det viktig å ha folk rundt seg som kan gjøre deg enda bedre, da. Det er jeg opptatt av. Og i dette tilfellet så var det jo mer kanskje det at jeg hadde lyst til å prøve hovedtreneryrket på det høyeste nivået i Norge, da. Spalten presenteres i samarbeid med Jæren Sparebank. Det er som vi sier det på Jæren, det er jabbene som drar. Vi har jo et standardspørsmål som vi stiller alle som vi har med, selvfølgelig. Og det er jo fordi jeg tenker passer greit å ta inn noe. Hva knytter du til begrepet relasjoner? Hva slags betydning har det for deg og livet ditt og karrieren din? Det er kanskje det viktigste ord, egentlig. Hva hadde man vært uten relasjoner og gode relasjoner? Og hva hadde det rundt meg vært uten det? Så det bygger veldig mye på trygghet, som jeg har vært inne på. Det å ha gode relasjoner i bånd. Jeg var opptatt av å se folk. Jeg har vært opptatt av det hele tida, men på ulike måter. Det å se folk er bare et hei, et smil, et nikk, en arm på skulderen. Og det er den første delen av relasjonen som skal på plass. Det at man føler seg sett. Det høres veldig enkelt ut, men det er ganske vanskelig jo flere du kommer til å lede. Og det er en kunst, egentlig, når du har 25-30 stykker som kjemper om 11 plasser i laget, f.eks. Tillit er et ord som går inn i en relasjon. Veldig mange fotballspillere snakker om at jeg må ha tillit. Tillit er noe mer enn spilltid. Det er faktisk det å få den nødvendige samtalen, den nødvendige tilbakemeldinga, den videoseansen. Det at du føler at du er anerkjent i en større gruppe. Det er også tillit, da, og det bruker jeg litt inn mot de spillerne våre også som på en måte er utenfor den elveren. Jeg syns interessenivået er ganske interessant i relasjon. Altså det at jeg er interessert i hverdagen til hvert enkelt individ. Det å føle at man har litt kontroll på spillerne, men at spillerne også føler at ja, her har vi en leder som bryr seg om meg, da. Og på den måte så tror jeg denne relasjonen kan bare bli sterkere. Og det gjør at kravene som kan stilles etter hvert også, kan være ja, både sterkere og bedre, da. Etter hvert som de relasjonene faller på plass. Så relasjonsbygging er det viktigste man får på plass. Så når jeg har tatt over nye grupper, så har jeg vært veldig opptatt av å ta egentlig mer observasjonshatten og følge litt mer med i starten. Både på individ, kultur osv. For det gjør det lettere å kunne treffe egentlig på den relasjonsbygginga litt senere, da. Men alt dreier seg om relasjoner i utgangspunktet. Hvis du skal ha ting til å lykkes, så er relasjoner mellom meg og mine spillere, mellom meg og supporterne, og tilbake. Sponsorer, administrasjon. Så her gjelder det å treffe på egentlig ganske mange relasjoner i hverdagen da, for å lykkes. Og det er en av mine hovedoppgaver, det.
Så det kunne jo sikkert sitte og prate her i 3-4 timer og om sikkert flere dager også om relasjonsbygging på ulike måter. Og så er det ikke noe fasitsvar på det, men jeg tror alle trenger å bli sett og anerkjent i et miljø, for så å føle trygghet, for så å kunne lykkes. Og så vil det selvfølgelig være noen utskudd her som på en måte klarer på litt egne premisser, men jeg tror jo det er ytterst få, da. Jeg synes det er spennende å høre på det, fordi at nå har vi hatt en del trenere her som har sagt mye av det samme. Vi hadde jo Eirik Mæland i Molde, vi har hatt Magne Hoseth her, og flere andre også. En del av dommerne vi har hatt med, så har alle snakka om akkurat det samme, det med trygghet og tillit, da, som en sånn type bauta. Og jeg synes jo det er spennende for min del i min jobb som jobber med folk, at det er akkurat de samme tingene som går igjen, uansett om det er snakk om i arbeidslivet eller i personlige relasjoner. Så er det den der kontakten mellom mennesker, og at vi klarer å opprettholde den, og hvordan vi klarer å skape denne tryggheten og tilliten. Men jeg har jo lyst til å stille det òg, siden vi var inne på det i sted, med hvor viktig er de personlige relasjonene for at du skal kunne yte maks på jobben, og hvem er de viktigste relasjonene dine i så måte? Det er åpenbart at familie, venner og nå også min kjæreste har en ekstremt stor betydning for at jeg skal kunne lykkes i arbeidslivet. Og i dette tilfellet hovedtrenerjobb i Eliteserien. Man kan alltid si at hovedtrenerjobb i Eliteserien er tøft og at det er omfattende, men det er veldig mange yrker som er nettopp det. Jeg tror vi ikke skal drive og rangere yrkene her. Og jeg tror noe av det beste jeg vet er å, i hvert fall nå de 2 siste åra, å komme hjem. Også ha en kjæreste som er flink til å ikke spørre for mye, men koble på noe helt annet om hvordan livet er generelt, men også ha noen å prate med om hva som skjer på jobben. Så det er alltid en balanse på det der, men det å ha noen å komme hjem til, så det har jeg lagt merke til er en stor forskjell i mitt liv, i hvert fall de siste årene. Det å ha tette, nære relasjoner i form av vennskap helt fra barndommen som fortsatt eksisterer, som kjenner meg. Og på en måte kjenne mine styrker og svakheter. Når ting går litt tungt på jobben, og dette er jo en veldig sånn de fleste veit når jeg har det tungt på jobben, for de ser ofte på resultater. Og da er det ofte sånn at man får støtte. Trenger du noen å prate med? Så de relasjonene der er jo ekstremt viktige. Og så har jeg forbilde i min far, pappa, som jeg bruker mye på gode dager og dårlige dager. De begynner å bli eldre, min mor og far. Og betydninga av å holde kontakt med dem ofte nok har jeg nok fått erfare mer de siste årene. Jeg føler at jeg kanskje har blitt litt mer voksen. Det er for å si i en alder av 44 år. Og da selvfølgelig også mine brødre. Så det er klart, familie, venner og kjæreste er ekstremt viktig for at jeg skal kunne lykkes i jobben og ha det bra også på jobben. Det henger sammen, det gjør det altså. Det er jo ingen tvil også om at veldig mange av de tematikkene som har kommet om når vi snakker med folk i og rundt fotballen, er jo det at den er veldig altoppslukende. Litt sånn som du nevnte innledningsvis, at det er litt lettere å koble litt sånn ut når du har en hjemme som på en måte gjerne kan hjelpe deg litt med det. Men hvordan klarer du denne kombinasjonen av og på, da? Klarer du liksom å koble deg litt ut? Er du en av de som sitter og ser 20 fotballkamper utenom din egen jobb, eller hvordan kombinerer du dette? Ja, det blir mye fotballkamper, det kan jeg si. Det kan sikkert kjæresten min også skrive under på. Nå er jeg så heldig å være sammen med en som er interessert i fotball, så det gjør jo litt lettere. Men nei,
Jeg var på prolisenskurs for noen år siden og var så heldig. Der til og med en Koffa-mann, Eivind Arnevåg, som hadde et innlegg om det å ta vare på seg sjøl inni en tøff bransje. Og så jeg igjen poengterer at det er ikke den eneste tøffeste bransjen som finnes. Det er bare fotball, som noen sier. Men allikevel, man kjenner det ordentlig på kroppen. Og da hadde vi et hjul hvor vi drev og markerte hvor bra vi hadde det på de ulike arenaene. Og jeg fikk meg en aha-opplevelse, for det dreier seg litt om familie. Det å ivareta kroppen sin, det å holde seg i gang med trening. Og sånne små ting, gå turer, ta seg en treningsøkt, treffe familie litt oftere, frokost eller middag med mine eldre foreldre. De små tingene der har nok gjort at jeg i hvert fall de siste årene har vært flinkere til å skru på av-knappen. Så det å ta en selvransakelse innimellom og finne ut hvordan du har det på de ulike arenaene, det tror jeg kan være lurt for å kunne dra seg enda litt lengre fram i historien i det arbeidet vi holder på med, da. Så jeg prøver å være reflektert og bevisst rundt på akkurat den delen. Og så veit min kjæreste også at telefonen kan ringe klokka 8 på kvelden når det kommer til spillelogistikk. Jostein Flo er på tråden, det har kommet et bud. Altså sånne ting skjer hele tida. Noen i trenerteamet kommer på noe lurt, noe som vi ikke fikk gått igjennom i løpet av dagen. Så sånn er det nok i veldig mange andre yrker òg. Men så er det en fotballkamp du skal se. Du skal se Stabæk mot Levanger, for vi har noen spillere på vår liste. Så det også ligger litt i mine oppgaver, selv om det kanskje ligger mer på scout og spillelogistikk. Men det kommer litt an på hvilken klubb du jobber i også. Men nei, jeg tror de siste årene så har jeg i hvert fall funnet en sånn der fin balanse på det å koble på og av-knappen. Men at det er mye jobb, og at det fortsatt er telefonen skrudd på 24 timer i døgnet, det stemmer nok. Jeg må si det at noe av det som trigger meg veldig til å ha lyst til å ha deg med som gjest her, det var liksom litt det som du snakket om tidligere, med at du er vår lærer og har den pedagogbakgrunnen du har. Så da lurer jeg liksom sånn, hva slags betydning har det å være en god pedagog som fotballtrener? Og liksom, altså, kan man se stor forskjell på de fotballtrenerne som er pedagog, og de som ikke er det? Du ser nok forskjellen på type trenere. Så skal jeg være forsiktig med å si at det er fasit på hvordan du skal være i ditt lederskap. Jeg tror det dreier seg litt om smartness. Jeg tror det dreier seg om litt sosiale antenner, sosial kompetanse på hvordan du inntar en ny gruppe. Jeg var litt inne på det i stad. Det å kunne ta på seg observasjonshatten og se hva som fungerer og ikke fungerer. Og kanskje sette seg litt inn i historie hva som har fungert og ikke fungert. Hva behovet er, da. Men allikevel, så med pedagogisk bakgrunn, så lærer du deg noen metoder. Du har et verktøy i bånn, da, på hvordan du skal kunne håndtere det menneskelige aspektet. Hvordan du skulle kunne utvikle både individet og gruppe slash lag. Og det tror jeg det er bare en kjempepluss at man har i bagasjen som fotballtrener. Så jeg har fått veldig stor verdi av det å kunne jobbe i skoleverket. Jeg jobba 10 år som lærer før jeg ble hovedtrener på fulltid, f.eks. Så det er jo mye av metodikken som man bruker i klasserommet, som også kan brukes inn i hverdagen i et fotballmiljø også. Men det er noen forskjeller, da. I fotballmiljøet så har du nesten stort sett motiverte spillere for å kunne ta seg enten opp og frem som individ eller som lag. Og det er jo der ofte konfliktene kommer. Egoister kontra lagstenkning. Så det er en litt annen måte å kunne trykke på de riktige knappene, selvfølgelig. Og så tror jeg du leser jo nå flere og flere trenere, Ancelotti, Klopp, altså flere og flere som snakker om man management. Og det tror jeg også på, da. Så det å kunne håndtere mennesket,
oppi det store og det hele for å kunne få utvikling, enten som individ eller som lag, det er utrolig viktig, og også viktig for meg. Så ja. Jeg synes jo det her er fantastisk spennende, litt sånn både inn i fotball, men også se litt sånn, zoom litt utover, da, siden du har den bakgrunnen du har. For vi ser jo hele velferdsstaten holder jo på å rakne, for alle løper jo ifra det offentlige. Fordi der er alt som på en måte standardisering og måling og veiing og evaluering. Mens det ser vi jo på en måte, fotballen har jo gått motsatt vei. Den har jo gått nesten sånn fra å være en sånn standardisert springe 2 mil i oppkjøringa, mens nå er veldig mye personlig og individuelt tilrettelagt. Ser du noen paralleller med tanke på at du nå har med deg fra skoleverket og har tatt steget over i fotballen, hvordan kanskje skole og andre deler av samfunnshjulet da, kanskje har noe å lære av fotballen der? Ja, det vil jeg nok tro. Jeg var jo veldig på det allerede som lærer, og spesielt når det kommer til det å håndtere og utvikle individet. Der hvor man ønsker, f.eks. når det kommer til regler, å ha alle de samme reglene for alle, istedenfor å kanskje kunne håndtere på en litt annen måte, og ha muligheten til å kunne håndtere og legge det frem for enkeltindivider. Jeg bare tenker på alle de situasjonene hvor man har to så forskjellige individer i et klasserom, som responderer på forskjellige ting. Hvor man da er veldig sånn standardisert og utfører på en og samme måte og har de samme reglene. Så var jeg veldig på, i hvert fall når jeg jobba som lærer, på at når jeg kjenner Kalle, Kenneth og Trine, så tror jeg de kan på en måte ta læring på ulike måter. Alt fra regler til fag. Og det samme gjelder jo fotballspillere. Så det er klart, i mitt lag så vil Gustav Valsvik på 30 og Jonas Terkelsen på 20. Nå traff jeg ikke nok på alderen, men i hvert fall når du har to forskjellige målgrupper, så må de også utvikles på litt forskjellige måter. Alt fra regler til hvordan man da følger opp selve utviklingen. Altså, jeg tror jo skolen har veldig mye å lære av fotballen, og hvordan fotballen kanskje har utvikla seg. Så uten at jeg skal gå for mye i dybden på det. Men jeg liker jo å ha en større frihet, i og med at vi skal være de menneskekjennerne vi er, da. Så liker jeg å ha en større frihet til å kunne utgjøre noen forskjeller i en gruppe. Og den er det mindre muligheter i skoleverket, i hvert fall når jeg jobba som lærer, så var den mindre enn det det er i fotballen. Så ja, det er egentlig kanskje litt rotete svar, men i hvert fall. Nei, absolutt ikke. Men for det som blir det naturlige oppfølgingsspørsmålet, det er jo, jeg syns jo det er spennende å se hvilke unge fotballspillere som tar steget ut og lykkes, og hvem er det som ikke gjør det. Så vet vi jo på en måte det at sånn som verden er blitt, hvor gjerne en del av de yngre blir utålmodige og vil gjerne ha suksess i går. Jeg husker jeg var i Göteborg på konsert i fjor. Og da så jeg at unge göteborgere som hadde skrevet på en sånn Post-It-tavle, de ønsket å bli YouTubere, influensere eller fotballstjerner. Er det litt sånn at mange fotballspillere kanskje er litt for utålmodige? Hvordan ser du det med de spillerne du har trent, og som har hatt det største potensialet, kanskje der du er nå òg, da? I forhold til det med å kanskje ta de der tålmodige stegene som du sjøl òg sier med din trenerkarriere? Ja, den er selvfølgelig veldig vanskelig, og det er ulike. Jeg har trent noen spillere. Lars Olden Larsen, f.eks., som nå er i Nederland og spiller i æredivisjonen i Nederland, er en type som trivdes med å trene hardt over lengre tid og elska trening. Og har vært i liksom ulike typer klubber helt fra tredjedivisjon og oppover, og vært i klubber i over lengre tid. Og nå spiller i Nederland, i ganske sen alder. Han var vel innom Hekken også før han gikk til Nederland.
Og så har du noen spillere som velger å dra ut litt tidligere. Akkurat på det tilfellet der så har jeg ikke lyst til å gi noe fasitsvar, for det dreier seg veldig mye om hvilke verdier du har sjøl. Noen ønsker å leve den proffdrømmen så sterkt at de ser det kanskje som eneste mulighet til å ta første muligheten. At den er på en måte såpass stor at du ikke kan si nei til det. Og det kan jo ligge noe bak det. Det kan ligge økonomiske ting, altså den ytre motivasjonen som på en måte ligger der. Istedenfor kanskje spillere som har noe mer av den indre motivasjonen. Jeg skal ikke fortelle en spiller om at du må ha mer indre motivasjon enn ytre motivasjon. Dette er jo verdier som ligger hos spilleren selv, da. Så jeg anbefaler alltid å være tålmodig. Og så er det jo snakk om hvor lenge man kan være tålmodig, da. Det vil nok være spillere rundt omkring som har takka nei til utlandet, og så velger de å stå litt i det, og så kommer de seg ikke ut allikevel. Så ja, nei, jeg syns det er vanskelig å gi noe sånn riktig eller galt svar på du burde være så og så lenge i moderklubb, eller om det i Norge, eller ja. Ja, vi hadde jo Arne og Sverre Nypan med oss i forrige uke og snakket litt om de stegene han skal ta. Og da snakket vi bl.a. om Fredrik Aursnes, da, som et sånn typisk eksempel som virkelig har vært tålmodig, tatt alle de smarte stegene og som har virkelig pika karrieren i en perfekt alder. Ja, og så er det Martin Ødegaard, da, som alle ønsker å være, som alle ønsker å være, skal spille i Eliteserien når de er 15. Det ble jo en hit, det, at alle skulle da Når de var 15, så var alle klare for Eliteserien. Jeg vil heller peke på akkurat den delen av det i norsk fotball, hvor kanskje det å være noe mer tålmodig på klubb, være i egen klubb over litt tid, spille seg varm i trøya og på en måte ta muligheten når den er der, da. Men Martin dro jo tidlig, han, ut. Og hadde en, kan godt si, en kronglete vei, da. Men først til en storklubb, og så til noen mellomklubber, og så liksom blitt en av verdens beste fotballspillere for øyeblikket. Så jeg tror det er mange veier til Rom i dette tilfellet. Men det å ha gode rådgivere og egentlig ha noen sunne verdier i bånn, det kan nok være riktig medisin. Men litt sånn igjen, som pedagog og fotballtrener, og det temaet vi er inne på, litt sånn læring og utvikling i fotballen. Hva er liksom, hvordan kan du som trener eller klubb da, i dag skape best mulig forutsetninger for læring og utvikling, både litt sånn på individ- og gruppenivå? Har du noen tanker om det? Stort spørsmål, men. Ja, det er jo veldig stor. Jeg var jo litt inne på det, i hvert fall når det kommer til relasjoner. Det å bli sett i hverdagen, ivaretatt, og sørge for at du får god nok oppfølging på flere områder, egentlig. Jeg vil jo si, kall det gjerne oppfølging, men veiledning underveis, da. At man har ressurser som blir satt av til den enkelte. En hverdag som gjør at du hele tida får noen utfordringer i hverdagen som du kan lære av, men samtidig også føle mestring. Og hospitering blir jo nevnt utallige steder. Og det er suksessformler, og det er ikke-suksessformler. Og jeg tror det er veldig mange klubber rundt omkring i det norske land som ikke har funnet ut helt av den hospiteringsordningen. Jeg har troa på hospitering, men jeg har også troa på altså på et eller annet tidspunkt så kan det hende at den spilleren som er oppe og hospiterer, får så ja, får dårlige opplevelser over tid, da. Og da må man kanskje ned på et nivå igjen for å oppleve litt mestring igjen. Noe læring ligger i det, tror jeg. Det å spille med noen som er bedre enn seg, det har jeg troa på er læring i, men ikke hele tida. Så det gjelder på en måte å finne en riktig og god balanse på det. En hverdag som gjør at du utfordres på refleksjon. Reflektere hva som skjer på banen, men kanskje også utenfor banen. Noen samtalepartnere, og det kan være alt fra hovedtrener til en mentaltrener. Så det dreier seg rett og slett om litt om ressursene man har i egen klubb.
Og så er det selvfølgelig alle de verktøyene vi har i dag, da. Visualisering er ekstremt viktig, og jeg ser enorm verdi i der vi har kommet veldig langt på videoanalyse. Det å sette seg ned med hver enkelt spiller og kunne reflektere på hva som skjer på banen. Både som individ, men også som lag, da. Så ja, det var i hvert fall noe. Ja, du var jo litt inne på visualisering og det mentale her nå, så kan du fortelle litt om hva du tenker om mentaltrener og rundt det, liksom? Ja, det er faktisk oppe til diskusjon hos oss i disse dager. Det er også et ressursspørsmål. Og det mental trening blir og har vært i hvert fall altfor lite fokus på i trenerutdanning. Men det har vel blitt tatt litt mer på alvor i trenerutdanninga nå. Det er ikke sånn at vi utvikler masse fotballtrenere som ligger høyt oppe på mental trenerkurs, men det har i hvert fall blitt et større løft i norsk fotball på det området, og et større fokus på det. I vårt tilfelle så har jeg mine tanker om det, at det burde være veldig individuelt tilpassa. Det er forskjellige behov. Det må være en person som kanskje er litt utenforstående, og det har vi vurdert. En som noen kan gå og prate med, om det er etter økter eller før økter. Og så må man rett og slett se an litt behovet for hvordan man kan bygge på det, både når det kommer til individ og gruppe. Men først og fremst nå så bruker vi en mental trener når det kommer til den individuelle delen, hvor noen har muligheten til å gå og prate med mental trener, da, når det trengs. Og så veit jeg at det er nok systematisert mer i andre klubber. Vi ønsker å komme dit på et eller annet tidspunkt, men som alt annet vi har gjort i Strømsgodset, og som alt annet vi gjorde også i KFM, så liker vi å adde litt på gradvis, og se egentlig på hva som fungerer, ikke fungerer, og muligheten for å adde på det. Ja, du sjøl da, har du brukt noen mentaltrener da? Ja, det må bli fatter'n det, da. Men jeg har ikke brukt det. Skal jeg være litt forsiktig med det. Jeg tror alle har godt av å prate med noen, da. Og det å være trygg på at du kan gå og prate med noen, om det er en mental trener, om det er en medtrener, eller om det er i klubben, om det er dama di, om det er faren din. Jeg tror det å ha noen å dele med, det er noe av det viktigste på hva som skjer i hverdagen. Også er det noen som trenger at det der skal systematiseres. Jeg føler ikke at jeg har vært der, men jeg syns det er utrolig godt å gå og prate med noen, både utenforstående, men også med mine nærmeste, som jeg føler meg trygg på, da. Så i hvert fall den seneste tiden med vår ansettelse nå, så har jeg prata med denne mentaltreneren, jeg også. Og det er verdifullt på så mange måter. Ja da, og som sagt, nå er du liksom litt inne i mitt eget fagfelt, og jeg er jo veldig opptatt av akkurat det samme, at du kan ikke liksom putte alle inn i den samme boksen og tenke alle har det samme behovet. For noen så er det langvarige, strukturerte prosesser, for andre så kan det være det å ha noen å tømme hodet til ved enkelte anledninger. Men jeg syns jo gjerne det her har vært på samme måte som speidere en stund, var liksom noe som klubben holdt veldig igjen på. Så er det vel kanskje noe som flere og flere klubber blir litt obs på, eller flere og flere spillere kanskje ser verdien av. Ja, absolutt. Så tror jeg det dreier seg litt om hvor man starter den. Fordi hvis man starter med det i en type trenerutdanning, uansett hvilken modul du er i, eller hvilken lisens det er, så tror jeg det dras inn da i eventuelt klubber også i større grad. Og det er mye mer fokus på det rundt fotballseminarer man har rundt omkring også. Så fokuset ligger nok høyere der nå enn det det gjorde for kanskje et tiår tilbake. Og det man ser jo det rundt omkring også internasjonalt, hvordan det jobbes på akademier blant annet innenfor mentaltrening. Jeg tror vi i norsk fotball har fortsatt en del å gå på akkurat den delen. Både sette av tid, men også ressurser til akkurat den delen.
Jeg tenker jo litt sånn, nå er du jo, for å dreie oss litt inn på godset og din hverdag der igjen. Dere har jo på en måte liksom ikke veldig mange år, i hvert fall som klubb i nyere tid, vært på verken veldig nedrykksstrid eller veldig høyt oppe i europacupspill. Jeg tenker litt sånn, din motivasjon der du er nå, hvor legger dere lista i godset? Hva aspirerer en mot? Hvor i hierarkiet tenker en finner seg sjøl? Ja, nå som Eliteserien er såpass tett og jevn, da, bak kanskje topp to-tre, så skjønner man at det er noen muligheter der for å Nå skal jeg ikke bruke det begrepet, det er nesten fristende, gli inn på et bananskall. Men så skjønner man at det er noen muligheter til å ta noen plasseringer der, hvis du skal tenke kun resultat, da. På topp 5-6. Nå ligger vi jo riktignok på sjetteplass. I fjor fikk vi syvendeplass. Det er vel den beste notering for vår del på en del år, siden 2017, tror jeg. Eller så har godset ligget alt fra 12.-13.-plass og ja, og litt oppover. For oss så var det viktig, i hvert fall når jeg tok over, å kunne gjøre noen endringer når det kommer til profesjonalitet, treningskultur. Ta litt tak i det og løfte det opp mot det som egentlig er toppen av norsk fotball. Min motivasjon ligger veldig mye i å kunne ta godset et steg videre og et steg nærmere det som ligger over oss på tabellen, da. I tillegg så tenker jeg strategiplaner blir jo lagd både her og der, og det er også lagd i Strømsgodset. Og der snakkes det om å kunne nå Europa i løpet av denne femårsperioden da, som strategiplanen blir lagd i. Så er det da en europacupplass som er et mål, og selvfølgelig også å kunne vinne en cupfinale i den perioden også. Og det er klart, det er jo kjempemotivasjon for meg som hovedtrener å kunne på en måte jobbe mot noen titler. Det er jo en kunst å kunne stå midt i Eliteserien over veldig mange år. Men jeg tror det er viktig å ha noen sånne holdepunkter å kunne jobbe inn mot, da. Annet enn bare plassering på tabellen, men også noen punkter i klubben på infrastruktur. Løfte Strømsgodset når det kommer til anlegg. Være med på en måte å bygge Strømsgodset enda større og bedre enn det er i dag, da. Så gjelder det selvfølgelig å få med seg en spillergruppe som tenker akkurat det samme, og en klubb som gjør akkurat det samme. Og der er vi litt på vei. Og så er det de tre T-ene som er litt kjedelige noen ganger, men ting kan jo ta litt tid, da. Så det Du nevner jo litt det med ambisjonene og sånn, og det som motiverer deg. Og da tenker jeg liksom sånn, jeg synes jo godset nå, kanskje siste året, har vist det jo litt med tanke på hvor man har brukt av penger på spillerkjøp. Altså, du er jo en plass nå med litt bedre ressurser og økonomi enn det du var vant til i KFUM. Så da lurer jeg liksom sånn, når du har kunnet hente spillere for gode summer, og du har litt bedre, ja, mer tilrettelagt for at du skal levere, så føler du noe mer på noe sånn ansvar, at nå må du levere, liksom, og få det til. i utgangspunktet ikke, jeg tenker ikke så veldig mye på de flere millionene man har eller ikke har. Jeg tenker mer på det å kunne utvikle det som kommer inn, og det man egentlig har, da. Blir man låst litt til at nå må vi pga. prikk, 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 så er det ofte sånn at man mislykkes litt. Så jeg tror jo det var veldig gledelig da i fjoråret når Strømsgodset var i rød sone og vi klarer å utvikle noen spillere til å bli ordentlig hete på spillemarkedet, og selger egentlig en 3-4 spillere til ganske god verdi, som gjør at Strømsgodset igjen kommer seg i gul-grønn sone økonomisk, noe som er viktig for å kunne bygge nye steiner. Nå skal jeg ikke bruke prosjekt, men i hvert fall bygge nye steiner på det vi holder på med i byggverket, skal jeg bruke nå. Ja. Og da, når vi ser i dag, så er det fortsatt sånn at godset er ikke en av de med mest ressurser i norsk fotball. Vi må fortsatt være kloke på det vi gjør, men vi kunne også hente Elias Melkersen og Jesper Toje til ganske ålreite summer.
Som gjør at det er to spillere som både kan heve laget, men også som vi kan utvikle videre til eventuelt noen spillersaker. Strømsgodset for øyeblikket er en selgende klubb. En klubb som skal utvikle spillere og selge, men skal også være en klubb som skal klare å ligge på øvre halvdel av Eliteserien. Og da kan du på et eller annet tidspunkt gli inn da, til denne Europacup-plassen, og kanskje også være med og kjempe litt høyere opp på tabellen enn 7. og 8. plass. Så, jeg tror vi er på et godt sted i utviklinga, hvis jeg skal bruke de ordene. Og da gjelder det å holde tunga litt rett i munnen, og både når det kommer til ambisjoner, men også på hva vi skal bruke til enhver tid. Fordi tipper også i år så vil det sikkert komme et spillersalg noen ikke syns noe veldig om. Og det er sånn, og i den bransjen vi lever i. Så jeg er veldig glad når man klarer å utvikle noe da, så godt at det kan faktisk leve av drømmen sin i utlandet, f.eks. Og da må vi klappe oss på skulderen, men da skal det alltid stå noen klare, og det er min jobb. Ja, du nevner jo det at vi som sitter på tribunen, vi er jo ikke alltid fornøyd med spillersalg. Vi er jo en del av hele mekanismen, det òg. Men hva slags forhold har du til supportere? Du var inne på media òg. Hvordan har det vært gjennom din karriere, og hvordan forhold har du til supportere i dag? Opptatt av å ha en veldig god relasjon til supportere og sette av tid til supportere. Både på Marienlyst, men også utafor Marienlyst. Det hender at det er noen supportere som tar kontakt med meg, enten om det er via SMS eller om det er på Messenger, og det er ikke bare én eller to. Så, som har litt meninger. Og de som er litt saklige, som tør å være litt konstruktive i kritikken sin, sånn svarer jeg gjerne noen ganger når jeg har muligheten. Godset er såpass heldig å ha veldig sterke sponsorer som står for veldig mye av det store og det hele budsjettet, da. Jeg tror vi var oppe i en 42 millioner i fjor på hva sponsorene egentlig spytter inn. Og da er sponsorene ekstremt, ekstremt viktig for oss, og er også en viktig del av Strømsgodset. Og det å sette av tid til både sponsorer, men også selvfølgelig supportere, er en del av min jobb. Sammen er vi gode. Og da er det litt sånn ja. Jeg som leder for det som faktisk hele Drammen er veldig glad i, da, må sette av tid til det også. Og det tror jeg er en av, ikke de viktigste jobbene, men det er en viktig del av det. Ja, jeg tror du har helt rett, og det er jo tross alt supporterne som betaler lønna til hele maskineriet, nesten. Så det er viktig å ta vare på de òg. Men du har jo hatt mye, altså det har jo vært mye medgang for din del. Har du så langt i karrieren kjent liksom på plasser der du har hatt skikkelig motbør, og hvordan håndterer Isnes det? Du har sett hårfargen min, så det kommer av en grunn. Så litt rynker og litt hårfarge. Det kom Jeg fleiper litt, men jeg var ganske heldig, hvis du skal si heldig, da. Men den første del av min hovedtrenerkarriere, etter at vi rykka ned fra Obos-ligaen med Koffa i 2016, så tok jeg over i 2017, når Ståle Andersen ga seg. Og den sesongen der, mine seks første matcher som hovedtrener der, det var 0-1-5. Da lå vi klink i bånn i PostNord-ligaen. Og jeg visste ikke helt hvor jeg skulle gjøre av meg. Og jeg fleipa litt med det. Det var sånn det grå håret, kall det også det, nå hvitt, dukka opp. Tung periode. Og da hadde jeg noen fine samtalepartnere med de jeg har vært trener med og jobba med tidligere. I Vidar Gundersen i Lørenskog, Thomas Berntsen, som nå er sportssjef i AIK. Egentlig litt råd, da. Hva som er lurt. Og så har jeg hatt noen trenere opp gjennom årene, og så har jeg fått erfare litt i livet at når ting går litt tungt, så kan det være lurt å forenkle ting litt.
Kanskje gjøre det litt lettere for folk. Som gjør at det kanskje kan utløse noe mer energi, da. Så jeg gjorde noen endringer. Jeg har vært opptatt av endringsledelse i alle de årene jeg har jobba nå. Riktignok endringsledelse i form av at man har tatt på seg observasjonshatten og sett hva som fungerer og ikke fungerer. Kan gå inn og gjøre justeringer for å kunne gjøre det til noe bedre. I dette tilfellet så forenkla vi spillmodellen vår noe mer. Ikke rein KOFA-stil. Klarte å snu det litt, men det utløste en del energi. Og det gjorde at vi snudde det faktisk, og så klarte vi å komme inn i spor igjen også i form av både spillmodell og spillestil, da. Så det er mange som sier det at jeg ikke har hatt motgang i min trenerkarriere. Men det har jeg jo hatt. Men vært ganske heldig, kan du godt si. I de tunge periodene så har man klart å komme seg ganske kjapt ut igjen. Og ikke på en måte fått 15 kamper, eller hadde endt med et nedrykk i dette tilfellet, da. De sier jo alle gode fotballtrenere må oppleve et eller annet nedrykk i en eller annen sammenheng, men jeg vet ikke om jeg er enig i det, men ja. Hvis du tenker litt videre her nå, hva er liksom dine personlige ambisjoner som trener? Og er det noe, har du noe ønske om å ta steget ut etter hvert, eller hva tenker du? Det er jo også en drøm, og det er klart drømmer kan jo oppfyllelse. Den går jo opp i oppfyllelse. Jeg snakka jo om når jeg var i Lørenskog at jeg hadde en drøm om å leve av fotballen på det høyeste nivået i Norge. Og nå får man på en måte leve drømmen. Man må jo være såpass ærlig også. Jeg syns det er litt for få som tør å si det. Men akkurat nå så lever jeg jo drømmen med å være trener for Strømsgodset på øvre halvdel i Eliteserien. Det er fantastisk. Jeg er heldig som får muligheten til å lede et lag som på en måte skal være merkevaren til Drammen by, da. Og sånn ser jeg egentlig min videre karriere også. Man har alltid noen drømmer, kanskje om å havne i en eller annen klubb som er enda større enn Strømsgodset, i et annet land. Samtidig så ønsker man å vinne noe med det stedet man er på òg, da. Og oppleve noe stort. Og det hadde jo egentlig vært det største og min største ambisjon for øyeblikket. At godset skal på en måte nærme seg det som var kjent for en 10 år tilbake, da. Når hun vant gull. Når hun vant noen cupfinaler og kom seg til cupfinalen. Nå er det er ganske lang vei opp til gullet for øyeblikket, men typ cupgull f.eks., så veit man jo det. Når første runde av NM starter, så er det alltid 16 eliteserielag som sitter og gnir seg i hendene og har et ønske om å vinne cupgull. Og den vil alltid ligge der. Nå røyker vi ut i år mot Lillestrøm et ekstra ganger, men det er et nytt forsøk neste år. Ja, det tror jeg vi kan si alle som har vært på Ullevål og opplevd at laget har tatt cupgull. Det er en helt spesiell opplevelse. Du, Jørgen, vi liker ikke å holde på gjestene så altfor lenge. Vi tenker du har et liv utenom fotballen òg. Så vi skal begynne å runde litt ned. Men jeg har lyst til å spørre deg litt sånn vi er jo en pod som prøver å utforske litt sånn andre sider ved fotballen enn de kanskje mainstream-podene. Er det noen innspill du har på oss på veien videre, hvem vi bør invitere, eller andre temaer vi bør løfte fram? Sånn, jeg liker å spørre deg, siden du har en fot ifra skoleverket og den biten òg. Ja, nei, altså det er jo mange instanser innenfor fotballfamilien. Dere heter jo fotballfamilie, men i hvert fall innenfor fotballen som kan være interessant. Jeg syns jo det Tor Erik Stenberg som daglig leder i KFUM på en måte har vært igjennom, da. Fra det å kunne gå fra en breddeklubb og han til en toppklubb, men fortsatt en toppklubb med bredde i bånn. Så er det ganske utrolig, den reisen. Og jeg har sittet på møter alene med Tor Erik Stenern om den veien videre til både Obos-ligaen og veien videre deretter. Og nå skal det også et fantastisk anlegg oppe på Ekeberg. Så
Den historien der tror jeg er ganske spinnvill. Og der får du nok ganske mange andre historier også som kan være verdifullt i måten dere legger deres podkast frempå. Og så det er alltid interessant. Jeg ser Strømsgodset f.eks. med en markedssjef i Rune Martinsen som har vært så lenge i klubben, hvor relasjoner spiller så utrolig mye inn, da. Jeg tenker på Rune Martinsen som sitter som markedssjef i Strømsgodset. Hvor mange relasjoner han har i og rundt Drammen som har gjort at Strømsgodset som klubb, da, har klart å holde seg oppe på budsjettfronten. Og det her er jo veldig interessant, tenker jeg, jo innenfor det temaet vi har blant annet prata om i dag, da. Supert. Da noterer junior det, ikke sant? Allerede notert. Ja, men det er bra. Du, vi skal spørre helt til slutt. Hvordan har det vært å være med oss i denne timen? Fantastisk, vil jeg si. Det er alltid befriende å kunne sitte og prate litt løst og fast om ulike temaer som ikke bare dreier seg om fotball, men som kan linkes opp til flere ting. Så det er veldig fint innenfor dette, og gjør man kanskje litt for sjeldent. Fordi får du prata litt oftere om disse tingene, så hender det at det går noen sånne aha-opplevelser, og det har jeg glemt, og det har jeg glemt, og det må jeg være flinkere på. Så det er alltid god medisin, så tusen takk for at jeg fikk være med. Det var veldig kjekt å høre. Jeg er helt enig, jeg har det jo sånn sjøl, så jeg syns det her er en litt sånn egenterapi for min del, og så får jeg ha prosjektet med guttene, så det er jo kjekt. Men du, jeg vil avslutte med å si tusen, tusen hjertelig takk for at du tok deg tid til å være med oss i Fotballfamilien. Vi har satt stor pris på å høre dine erfaringer og dine tanker rundt mange sider av fotballen. Har du noen oppfordringer til slutt, Sander? Det blir som alltid å følge dere på sosiale medier og abonnere på Knell Lytt til podkast. Helt nydelig. Med de veldig valgte ord så takker vi for denne gang, og sier på gjenhør.